På grunn av Jøa sitter så dypt inn i deg at du bare, etter en gang du her, du klarer ikke å bo noe annet sted uten å savne Jøa. Det en frihet her, og en vill natur. Jeg heter Jasna Klara Liposek, bor på Jøa med mannen min Lennart og datteren Noel, som 5 år gammel, og 2 katt, Frida og Noah. Og jeg kunstner. Jeg tegner og skriver poesi, og jobber i Namsos som barnepsykiater. Pendler 2 ganger i uka med hurtigbåt, noe som veldig spesielt. Og jobber som overlege på sykehuset Namsos. I fritida, jeg liker veldig å bade i sjøen. Jeg isbader. Det en stor del av livet mitt. Jeg liker å... Jeg har min hage, som stor kjærlighet. Naturen på Jøa veldig viktig for meg, og jeg finner naturen som en stor kilde av inspirasjon for kunst, for dikt. For alt jeg jeg føler meg del av naturen. Og synes naturen veldig tett knyttet til alle mine prosesser inni meg. Så i den perioden da jeg kunne ikke jobbe, jeg opplevde masse tap i livet mitt før. Men det var aldri plass for å sørge. Så når jeg ble syk, da var det plass at sorgen kunne komme. Og det var en vondt og mørk periode i livet mitt. Og da naturen var der for meg, så jeg funnet ut i den lang mørke tid. Og man ikke bare venter at tiden går over, man finner mange farger. Så mange nyanser av blå i det mørke. Og når det mørkeste, man kan se nordlys. Og sommer med sorg, man finner kjærlighet dypt inni i sorgen. Vi oppdaget Jøa på en helgtur. Det var en kjempemagisk opplevelse, og vi ble forelsket i Jøa med en gang. Og da var jeg i en ganske vanskelig periode i livet mitt. Jeg gikk gjennom en langvarig utbrenthet. Og reflekterte over livet mitt, og tenkte, og jeg hadde den magefølelsen at jeg kunne bli frisk der. Så vi gjør en veldig kjapt valg. Vi bestemte oss i 10 dager å flytte på Jøa. Og vi kjøpte hus. Fineste del av Jøa mennesker. Folk som bor på Jøa. De veldig imøtekommende. De åpne, varme, glad i livet og mennesker. Veldig inspirerende mennesker som driver med masse interessante ting. Og jeg følte meg aldri som fremmed her. Jeg følte meg akseptert med en gang. Og folk bare, kommer, og alle veldig trivelige. De bryr seg om hverandre. Noe som vi ser ikke i dag. Og den erfaring jeg fikk her, ga meg en veldig, veldig viktig ny perspektiv på psykisk helse og min faglige livet. Jeg oppdaget hvor stor betydning har et lite samfunn som man kan tilhøre til, hvor stor del av mennesker og livet. Jeg vet at Olav Duun en veldig viktig forfatter i det norske samfunnet. Og han skrev veldig dypt om mennesker og livet. Og han var inspirert av naturen og folk. Jeg har ikke lest hans bøker. Det en del at for oss innvandrere litt vanskelig å lese på den gammel norsk språk. Men jeg føler ham som en kunstner. Jeg føler og kjenner
hva var det som inspirerte ham. Så her jeg føler ham ganske nær.